Nå skjer det, Archie. Sannhetens øyeblikk. Husk de magiske ordene for suksess. Ikke dum deg ut. Kom igjen! Nå, jeg tør ikke se. Men jeg klarer ikke å la være. Da onkel Harold og jeg dro på jakt etter mørkets hamster, men altså, var det å finne deg det aller beste Vær så god. Som noensinne har skjedd meg. Tenk at du må bli sett med misfostre hopper. Alle andre ler av meg, pappa. Hvis jeg kommer hjem med mørkets hamster, vil alle akseptere meg. Det gikk bra. Fra skaperne av familien Bigfoot. Trenger dere en guide? Jeg heter Meg. Følg fotsporene mine, så går det bra. Ja, ja, det var synd da. Ser ut som vi må dra tilbake. Følg etter meg! For å komme inn i tempelet må du bestå tre dødelige prøvelser. Hvorfor er det aldri bare to prøvelser? Ta dem! Vi er alle født med noe som gjør oss annerledes. Klare for tur? Helt rått! Det eneste valget vi har er å akseptere at forskjellen er det som gjør oss unike. Kom igjen! Heng på! Nei! Du vurderte ikke å ta med den ekstra lange pisken i dag da, Meg. Hopper, jakten og mørkets hamster. Kommer snart på kino.